Takk skal du ha, og takk for invitasjonen. Veldig hyggelig å være her, og der kom lyden på også, veldig fint. Jeg jobber altså med valgforskning ved Institutt for samfunnsforskning, og vi har jo fått en rekke spørsmål som vi skal forsøke å besvare her i dag, og noen av de spørsmålene kan være litt vanskelig å svare på. Hvorfor stemmer innvandrerne som de gjør? Men vi som driver med valgforskning har jo i hvert fall en fordel ved at vi har gjennomført undersøkelser, vi har tall og statistikk, så vi kan i hvert fall gi noen konkrete svar på en del av de spørsmålene, selv om vi kanskje ikke kan gå inn i hodet på velgerne med innvandrerbakgrunn og si akkurat hvorfor de gjør som de gjør. Så jeg skal forsøke å presentere en del av de svarene i løpet av mitt innlegg, og så kan vi jo kanskje ha mer diskusjon og mer spekulasjon i diskusjonen etterpå. Jeg tenkte egentlig å begynne med konklusjonen. Jeg skal jo holde et kort innlegg, så det kan være greit å ta konklusjonen først, sånn at jeg i hvert fall rekker den da. Og min konklusjon har 2 punkter. Det første punktet at når det gjelder innvandrernes stemmegivning, så stemmer klisjeen til en viss grad. I deler av innvandrerbefolkningen så stemmer velgerne som en gruppe. Og stemmegivningen på venstresiden, og særlig på Arbeiderpartiet, helt massiv. Så i deler av innvandrerbefolkningen, og jeg kan komme tilbake til hvilke deler det snakk om, så tror jeg det er riktig å beskrive stemmegivningen som en form for gruppestemmegivning. Folk stemmer på Arbeiderpartiet som en gruppe, og det er egentlig gruppetilhørigheten mer enn andre forklaringsfaktorer som forklarer hvorfor stemmegivningen som den er. Så gruppestemmegivning i deler av innvandrerbefolkningen. Det var punkt 1. Punkt 2 at innvandrerbefolkningen, til tross for denne gruppestemmegivningen i deler blant innvandrerne, så innvandrerbefolkningen ikke en homogen gruppe, det en heterogen gruppe. I de senere år så har det kommet nye grupper av innvandrere til. De har gjerne en annen stemmegivning enn denne entydige stemmegivningen på venstresiden. Så en god del stemmer også på borgerlige partier, og på Høyre, på KrF, og potensialet for stemmegivning på høyresiden også enda større enn det som blir utnyttet i dag. Så 2 konklusjoner: gruppestemmegivning i deler av innvandrerbefolkningen, men også en heterogenitet som borgerlig side kan utnytte seg av. Ok, tilbake til utgangspunktet. Altså, når man snakker om innvandrerbefolkningen, så er det viktig å definere hvem vi snakker om. Og i mitt innlegg så tenkte jeg å ta for meg innvandrere, altså de som selv har innvandret til Norge. Av og til tar man også for seg andre generasjon, eller de som er født i Norge av 2 utenlandskfødte foreldre. Jeg ser bare på innvandrerbefolkningen. Innvandrerbefolkningen utgjør ved stortingsvalget i høst 215 000 velgere. Det er ca. 6% av elektoratet ved stortingsvalget i høst. Men det er også stor variasjon da, mellom ulike deler av landet, sånn at her i Oslo så utgjør innvandrerne 15% av elektoratet. Så det er da en stor nok gruppe til å påvirke valgutfall, og ikke minst til å påvirke sammensetningen av stortingsgruppen fra Oslo. Valgdeltagelsen i innvandrerbefolkningen lavere enn i befolkningen for øvrig. 55% stemte ved stortingsvalget i høst. Og når det gjelder stemmegivning, så har vi dessverre ikke offentliggjort tallene for 2017 enda, så jeg må referere til 2013, men det er ikke så mye som har endret seg siden da, kan jeg i hvert fall avsløre. Så i 2013 så stemte 50% av innvandrerne på Arbeiderpartiet. 33%, altså 1/3, stemte på et av de borgerlige partiene. Så det er helt klart en venstreorientert stemmegivning blant innvandrerbefolkningen. Så er spørsmålet hvordan kan det forklares? Og her finnes det en god del forskning som blant annet jeg har bidratt til.
Så jeg kan jo gå gjennom noen mulige forklaringsfaktorer, mulige forklaringer på hvorfor det sånn. Den første forklaringen som man av og til hører at det handler ikke om det å ha innvandrerbakgrunn, det handler om klasse og sosial bakgrunn. Det sosial bakgrunn som forklarer, altså inntekt, utdanning og så videre, som forklarer at innvandrerbefolkningen stemmer på venstresiden? Svaret på det nei. Det sammenhengen, hvis man ser på sammenhengen mellom sosial bakgrunn på den ene siden og stemmegivning på den andre siden, så den sammenhengen mye sterkere i den norske befolkningen enn blant innvandrerbefolkningen. Så sosial bakgrunn forklarer veldig lite. En annen mulig forklaring, en ganske opplagt forklaring, kunne jo være at grunnen til at innvandrere stemmer på Arbeiderpartiet at de enige med Arbeiderpartiets politikk. Og at det da holdninger og syn på politikk som forklarer at man stemmer på venstresiden. Og det det jo selvsagt til en viss grad. Men heller ikke der kommer man særlig langt i å forklare den entydige stemmegivningen på venstresiden. For hvis man skal beskrive innvandrerbefolkningen i Norge sine holdninger på et helt generelt nivå, så vil jeg si at innvandrerne i Norge konservative i moralske spørsmål, type abort, eggdonasjon, surrogati og homofiles rettigheter. I den typen spørsmål innvandrerbefolkningen konservative. Når det gjelder økonomiske spørsmål, altså økonomisk politikk, så innvandrerbefolkningen heller ikke på venstresiden, men ligger kanskje litt mer sånn i sentrum av norsk politikk. I spørsmål om skatt, for eksempel, så det mange med innvandrerbakgrunn som heller mer mot høyresiden. I spørsmål om innvandring og innvandringspolitikk derimot, så ligger jo innvandrerbefolkningen helt klart i den liberale retningen og ønsker en mer liberal innvandringspolitikk. Så man kunne tenke seg hvis man stemte ut ifra at innvandring var den viktigste saken, så var det naturlig å stemme på venstresiden, men da kan man jo lure på hvorfor Arbeiderpartiet nødvendigvis det foretrukne partiet. Vi har også spurt velgerne med innvandrerbakgrunn om hvilke saker som var viktige for deres stemmegivning. Og da finner vi ikke at innvandring den viktigste saken. Derimot det et påfallende samsvar mellom innvandrerbefolkningens syn på hvilke saker som viktige, og befolkningen for øvrig sitt syn på hvilke saker som viktige. De viktige sakene ved norske valg jo ofte skatt, skole, helse, utdanning, eldreomsorg. Den typen saker også viktig for innvandrerbefolkningen. Så heller ikke der finner man noen tydelig forklaring på den venstreorienterte stemmegivning. Så det som vi har endt opp med som en forklaring det som jeg da kaller for gruppestemmegivning. Og denne gruppestemmegivningen gir seg utslag kanskje først og fremst blant velgere med bakgrunn fra Asia og Afrika. Der finner vi blant annet at det et påfallende samsvar mellom religion og stemmegivning. Muslimer stemmer på Arbeiderpartiet i veldig stor grad, 80% eller noe sånt. Og i Norge vi jo ikke ukjent med at religion og politikk kan henge sammen. Kristelig Folkeparti et parti som har religiøse velgere, men det her en annen type av religiøs stemmegivning, fordi det ikke de mest aktive, de mest religiøse muslimene nødvendigvis som stemmer på Arbeiderpartiet. Også de mer sekulære muslimene som ikke deltar i religiøse møter eller ikke spesielt religiøse, stemmer også Arbeiderpartiet. Så det fremstår mer som at det å være muslim som gruppe, som identitet, snarere enn som religion, som gjør at denne gruppen stemmer på Arbeiderpartiet. Så det kanskje det å oppleve seg selv som en minoritet, kanskje som en utsatt minoritet, gjør at man heller mot venstresiden og Arbeiderpartiet. Et annet utslag av det samme ser man ved lokale valg i Norge, hvor innvandrerbefolkningen er veldig aktiv med å gi personstemmer til kandidater som står på listene, og man gir da personstemmer i stor grad til kandidater som har samme bakgrunn som en selv, som også på en måte blir et uttrykk for en gruppetilhørighet eller betydningen av gruppe for politikk, for stemmegivning. Og et siste element som peker i samme retning at
både valgdeltagelse og stemmegivning på venstresiden øker i de nabolagene hvor det mange innvandrere som bor sammen. Og det her minner om et klassisk funn fra statsvitenskapen som svensken Herbert Tingsten fant når han studerte arbeiderklassens stemmegivning for 50-60 år siden. Arbeiderklassen stemte veldig entydig på de sosialdemokratiske partiene, på arbeiderpartiene. Og Tingsten fant at der hvor arbeiderklassen bodde sammen, altså der var mange som bodde i samme nabolag, der økte valgdeltagelsen, altså den politiske mobiliseringen økte, og stemmegivningen på arbeiderpartiene var også spesielt høy i de nabolagene. Så det er altså en form for sosialt press, eller hva man skal si, som gjør at når en gruppe er samlet, så blir det gruppeelementet av stemmegivningen enda tydeligere. Men dette gjelder altså deler av innvandrerbefolkningen, og særlig de med bakgrunn fra Asia og Afrika. Så hva da med de borgerlige partiene? Har ikke de en sjanse til å tiltrekke seg stemmer fra innvandrervelgere? Jo, det er jo sånn at innvandrerbefolkningen i Norge er veldig heterogen. De består ikke bare av innvandrere fra Asia og Afrika. Tvert imot har de siste års innvandring også vært av en annen type og kommet blant annet fra europeiske land, og mange av innvandrerne tilhører også kristne menigheter og ikke muslimske menigheter. Og den delen av innvandrerbefolkningen har et stemmemønster som ligner mye mer på befolkningen i Norge for øvrig, men heller faktisk litt mot borgerlig side. Og den delen av innvandrerbefolkningen der finner man et sterkere samsvar, kan man si, mellom holdninger, syn på politikk på denne siden og stemmegivningen på den andre siden. Så Kristelig Folkeparti for eksempel ser ut til å gjøre det relativt bra blant altså, kristne innvandrere til Norge. Høyre gjør det relativt bra, og Fremskrittspartiet får også en god del stemmer fra europeiske innvandrere. Så her er det allerede en del stemmer som går til borgerlig side, men det er et enda større potensial videre fremover. Det som er problemet er at valgdeltagelsen i denne gruppa er relativt lav. Et annet problem er at europeiske innvandrere i mindre grad enn andre innvandrere blir norske statsborgere og får stemmerett ved stortingsvalg. Så dermed har mange i den gruppen bare stemmerett ved lokale valg. Ok, takk for oppmerksomheten. Takk til deg, Johannes Berg, så langt. Da gir jeg ordet videre til Tina Shagufta Munir Kornmo. Vær så god. Tusen takk. Takk for at dere står opp så tidlig for å høre på oss. I 2008 så skriver SSB at det i sum ikke er inntekt, kjønn eller andre tradisjonelle valgforskningsforklaringer som kaster lys over innvandrernes politiske valg. Det som forklarer stemmegivning på venstresiden er forhold knyttet til innvandrerbakgrunn. Og den mest typiske venstrefløyvelger blant ikke-vestlige innvandrere er en velger som ikke deltar i organisasjonslivet, er muslim og har bakgrunn som flyktning. Faren min passer til 2 av de 3 kriteriene. Nøkkeltall fra 2015, vi har jo fått høre litt om bakgrunn, men vi vet at av om lag 4 millioner stemmeberettigede, så er det omtrent 200 000 som har innvandret og fått norsk statsborgerskap, og i tillegg så er det rundt 34 000 norske statsborgere som er barn av innvandrere. Så er det omtrent 310 000 utenlandske statsborgere som har stemmerett ved kommunevalg, og det får man etter å ha eller det man må huske på er at det er flere som stemmer ved kommunevalg og fylkestingsvalg enn ved stortingsvalg, fordi man da, som nevnt, må være statsborger for å stemme stortingsvalg. Og så er det slik at av velgere med innvandrerbakgrunn så var det 8% som stemte i 2015, og i Oslo så var det 18%. Så er deltagelsen lavere blant personer med innvandrerbakgrunn. De som har innvandret og har norsk statsborgerskap, der er deltagelsen på 40%. Mens de som har innvandret og har utenlandsk statsborgerskap, så er den på 30%.
personer uten innvandrerbakgrunn, så har jeg sett tall på 64 og opp til 70%. Sånn at valgdeltagelsen er avhengig av landbakgrunn. Så har vi også tidligere undersøkelser som viser at på tross av liberale holdninger og politisk orientering i sentrum, så stemmer innvandrerne i stor grad på venstresiden, fordi de opplever at venstresiden beskytter deres interesser. Og tallene gir jo en viktig pekepinn i forhold til partivalg. Blant de største innvandrergruppene i Norge så er det venstresiden som dominerer, og spesielt Arbeiderpartiet. Stemmeprofilen til utenlandske statsborgere fra vesteuropeiske land ligner på stemmeprofilen til de uten innvandrerbakgrunn, og stemmeprofilen til utenlandske statsborgere fra sørlig halvdel og muslimske land stemmer i stor grad på venstresidepartiene, som nevnt. Personer fra østeuropeiske land stemmer i stor grad på FrP og Høyre, og Høyre gjør det relativt bra blant personer med landbakgrunn fra Vietnam, Iran og Tyrkia. Når det gjelder norskfødte med innvandrerforeldre, så stemmer de i stor grad som sine foreldre. Og da selv om generasjonen har vokst opp som nordmenn og ikke lenger har en kollektivistisk tankegang, så henger muligens stemmegivningsmønstret igjen på grunn av gruppetilhørighet. Det er lavere oppslutning om venstresiden blant de som er høyt utdannede fra sør, men oppslutningen om venstresidepartiene er på godt over 50% blant de med bakgrunn fra globale sør, uavhengig av velgernes utdanningsnivå. Blant norske statsborgere uten innvandrerbakgrunn så er det kvinner som er mest venstreorienterte, mens personer med innvandrerbakgrunn fra Asia, Afrika, Latinamerika, Oceania og Europa utenfor EØS, så er det motsatt. Der er det menn som er klart venstreorienterte. Og den samme tendensen ser vi også for menn fra østeuropeiske EØS-land. For menn fra Vesteuropa, USA, Kanada, New Zealand, Australia, så er det ikke noe klar tendens til at de er mer venstreorienterte enn kvinnene. Og jo større andel av en person omgangskrets som består av nordmenn, jo mindre venstrevendte er de. Gruppen av personer som har høy andel ikke-vestlige innvandrere som venner, har et likere stemmemønster enn de som har omgangskrets med få nordmenn. Så var det Venstre da, som står svagt generelt blant personer med innvandrerbakgrunn, men så har vi noen unntak, og det er i gruppene høyt utdannede fra Vesteuropa. Anslagsvis så er det 14% av de som stemmer venstre mot 5,5% i befolkningen for øvrig. Og deler av denne effekten kan vi forklare med utdanningsnivå, som er den sterkeste predikatoren for venstrevelgere. Så har vi også norskfødte med foreldre med landbakgrunn fra Vesteuropa, som også har en høy andel venstrevelgere. Og så i diskusjonen så må vi da spørre oss om er det identitet og tradisjon fra bakgrunnslandet som spiller inn? Er det de kollektive frihetsverdiene fra hjemlandet som møter individets rett i Norge? Utdanningsnivået spiller inn. Sosial tilhørighet og sosial lojalitet har vi snakket om. Eksempelvis så kan vi si at lederskikkelser i miljøer deler ut lister på Grønland eller i moskémiljøer og henter da inn gruppetilhørigheten. Så må vi også se på historiske linjer fra bakgrunnslandet som kan spille inn. Land med manglende likhet, frihet, urettferdighet og klassekamp. I mange av de landene så er det også en arbeiderkamp, og menneskene er opptatt av ideologi, blant annet Karl Marx ideologi, og som gjør at de da lander på venstresiden. Språk er også en hindring, både i å forstå hva partiene står for, men også i forhold til hvordan å stemme. Manglende økonomisk trygghet. Da heller man kanskje mer mot de partiene man tror vil øke eller bevare velferdsytelsene. Materialisme og postmaterialisme kan spille inn. Og så må man jo spørre seg, er det slik at hvis man skal tenke på annen generasjons innvandrere, er det slik at skoleverket domineres av venstresiden? Slik at de nye generasjonene oppdras eksempelvis til gamle sosialdemokratiske verdier?
Og i aksen som også tidligere nevnt, i aksen mellom sosialisme og konservatisme, så vet vi jo at Arbeiderpartiet liberal i forhold til abort, ekteskapslov, homofili. Det slike ting som gir dissonans mot innvandrermiljøene, men så de likevel veldig flinke til å ta inn den tilhørighetsbiten ved at de løfter frem minoritetskandidater. Og i forhold til høyresidepartiene, hvor KrF burde kanskje appellere mer til religiøse mennesker, så har de kanskje en for kristen merkelapp, som kan være et hinder. Og så det kanskje slik at minoriteten mer opptatt av sosiale rettigheter enn av verdier. Og så til slutt så vil jeg gjenta at tidligere undersøkelser har vist at på tross av liberale holdninger så orienterer de seg politisk på venstresiden, fordi de opplever at venstresiden beskytter deres interesser. Og jeg har veldig tro på at den generasjonen som vokser opp, som da annen- og tredje generasjon, selv om de ikke da tilhører den kollektivistiske tankegangen, så henger stemmegivningsmønstret etter, nettopp på grunn av det som ble sagt her tidligere, dette med gruppetilhørighet. Så vi har et stort potensial. Takk. Tusen takk, Tina. Da gir vi ordet videre til Mahmoud Farahmand. Vær så god. Etter gårsdagens Twitter-storm så har jeg blitt litt flinkere til å veie mine ord, så ord som venstrevidd og sånn skal jeg prøve å unngå her, så vi slipper å få noe tomatkasting. Hadde vært en entydig svar til hvorfor innvandrere stemmer som de gjør, så tenker jeg nok mye hadde vært løst. Men vi ser jo kompleksiteten i det Johannes Berg representerer. Det sammensatt. Men det veldig tydelig at innvandrere stemmer i større grad på partier på venstresiden enn de på partier på høyresiden. En av de tingene som jeg har lagt merke til gjennom den perioden jeg har ledet dette utvalget, å være til stede der innvandrerne til stede. Og det ganske interessant å se. Der partiene på venstresiden til stede, og de borgerlige partiene ikke i like stor grad til stede. Da blir det slik at de partiene som der, kan både fortelle om seg selv, og kan også definere borgerlige partiene som ikke til stede. Og det forekommer. Sånn realitetene. Så skal man på en eller annen måte kunne selge sine egne produkter, da. Om det partiprogram eller annet, så må man nesten være der for å snakke om dem. Og det en av de utfordringene vi står overfor på borgerlig side. Som sagt, aktivitetsnivå og synlighet helt avgjørende. Og det samme gjelder også kanskje i stor grad på lokalvalgene, for folk stemmer jo i større grad på personer enn de gjør på partiprogrammet ved lokalvalg. Nasjonale valg, da det litt annerledes. Og så det jo slik at det norske politiske landskapet ikke lite komplekst. I stor grad så vi lenger til venstre enn den globale partiskalaen. Og det å forklare dette ikke lett når partiet heter Høyre eller Fremskrittspartiet. Når det heter Arbeiderpartiet, så har det et navn som kanskje mye lettere assosieres med verdiene som på venstresiden, og lett å identifisere seg med som en arbeider. Noe som igjen har sine røtter, altså de fleste som kom hit tidlig på 70-tallet og 60- og 70-tallet var jo arbeidere. De jobbet på gulvet. De ble en del av fagforeningene, og dermed så var det mye lettere også å stemme på Arbeiderpartiet og de partiene som var på venstresiden. Og dette vil jo også medføre at deres barn også lettere stemmer på partiene på venstresiden. Det som kanskje mest interessant at selv om man deler KrFs ståsted på veldig mye av de konservative tingene, så stemmer man ikke på dem. Og jeg tror nok Tina påpekte det nettopp at det det kristne, altså Kristelig Folkeparti, og akkurat det navnet gjør nok noe med det. Og så det jo sikkert sånn at når Arbeiderpartiet eller partiene på venstresiden der, så snakker man ikke så mye om de tingene som kan skape litt friksjon. Og det noe som jeg tenker at vi også må ta med oss og snakke med innvandrerne om de tingene som viktige for dem. For innvandrere flest bryr seg også om skole, de bryr seg om helse, de bryr seg om skattepolitikk. I mye større grad enn det vi kanskje antar.
Mens jeg sitter her og hørt på, så har jeg lurt på hvordan hadde denne undersøkelsen sett ut om man gjennomførte den på BI da, blant studenter med innvandrerbakgrunn. Hadde man da også fått 8 av 10 som stemte på Arbeiderpartiet? Det tviler jeg på. Men det er en viss mulighet her for partiene på høyresiden å utvinne det ved å fokusere på de velgergruppene i innvandrerbefolkningen som kan gi mest mulig avkastning, for å bruke det begrepet. Gruppestemmegivning har blitt nevnt. Det som litt urovekkende med det hele, at der enkelte veldig opptatt av svenske tilstander, så jeg personlig mye mer opptatt av amerikanske tilstander. Det for identitetspolitikken som blir på en måte en mye sterkere kraft i den norske politikken, der folk stemmer mye mer på sine egne, basert på den gruppen de tilhører. Og den utviklingen ser vi tendenser til allerede på sosiale medier og kanskje i innvandrerbefolkningen. Men hvis den blir noe sterkere, så jeg noe bekymret for den politiske utviklingen. Hvordan vil det gå? For da vil fronten bli mye steilere, og den norske måten å gjøre ting på der vi har vært veldig konsensusbasert i politikken, vil nok bli vanskeligere å få til. Det å prøve å få til beholde denne konsensusbaserte formen vi jobber på i politikken nok helt avgjørende, men da må vi også se på hvordan vi utvikler de politiske måtene vi jobber på. Denne gruppeavstemmingen har jo også en bakgrunn i en såkalt klientelistisk tilnærming. Spesielt på lokalvalgene så det mye klarere. Der man gir en stemme fordi det noen som kan ivareta dine interesser, men kanskje mye mer på et personlig plan enn på en litt overordnet plan. Og jeg tenker, hvis vi på borgerlig side skal kunne vinne fram, så vi avhengig av flere faktorer. Det ene at vi mer til stede der vi kan møte innvandrerbefolkningen og folk med innvandrerbakgrunn. Det andre at vi må bli mye flinkere, og det gjelder hele spekteret på borgerlig side, å snakke om det borgerlige prosjektet og få en forståelse for hva det vi vil oppnå. Det lett å fortelle om hva man egentlig for og imot når man heter Arbeiderpartiet, i hvert fall enklere enn når man heter Høyre, Venstre og Fremskrittspartiet. Det å fortelle om det borgerlige prosjektet tror jeg helt avgjørende for å få flere stemmer, selv med de faktorene som Berg her beskriver. Og det å da kunne gjøre det vil også medføre at det vanskeligere for de som til stede i disse foraene å fortelle et narrativ og en historie om at høyresiden kanskje imot innvandrere, kanskje til og med rasistiske, som enkelte velger å gjøre gjennom sosiale medier og andre steder. Takk.